8 bussjåfører fra Paraguay som fikk sparken fra sin arbeidsgiver, har gått til drastiske skritt for å få jobben tilbake. Nå har de korsfestet seg selv i protest. Naglet fast med lange spiker gjennom hendene, ligger de på hver sitt kors, og ved siden av dem står det likkister. Aksjonen startet vel en måned etter oppsigelsene, og helsetilstanden til sjåførene har gradvis blitt dårligere. Ifølge BBC har busselskapet nå sagt seg villig til å la 5 av de 8 få jobben tilbake.